Da vil jeg i Jesu navn forsøke å tale om det femte synet som profeten Zakaria hadde denne spesielle natten. Og det femte synet har fått overskriften «Gull-lysestaken og oljetrærne». Det er hele kapittel 4 i Zakarias bok. Og jeg leser i Jesu navn. Engelen som talte med meg kom så tilbake og vekket meg som når en mann vekkes av sin søvn. Og han sa til meg, «Hva ser du?» Jeg svarte, «Jeg ser en lysestake som er helt igjennom av gull. På toppen har den et oljekar, og den har 7 lamper med 7 rør til hver av lampene som er på den. Og 2 oljetrær står ved siden av den, ett på høyre og ett på venstre side av oljekaret. Og jeg tok til orde og sa til engelen som talte med meg, «Hva er dette, Herre?» Engelen som talte med meg svarte, «Vet du ikke hva dette er?» Jeg sa, «Nei, Herre.» Da tok han til orde og sa til meg, «Dette er Herrens ord til Zerubabel, ikke ved makt og ikke ved kraft, men ved min ånd, sier Herren herskarenes Gud. Hvem er du, du store fjell, som reiser deg foran Zerubabel? Bli til en slette. Han skal føre toppsteinen fram under høye rop, nåde, nåde være med den.» Og Herrens ord kom til meg, og det lød så. Zerubabels hender har grunnlagt dette huset, og hans hender skal fullføre det, og du skal kjenne at Herren, herskarenes Gud, har sendt meg til dere. For hvem har foraktet den lille begynnelses dag? Med glede ser de blyloddet i Zerubabels hånd, disse 7 Herrens øyne som farer omkring over hele jorden. Da tok jeg til orde og sa til ham, «Hva er disse 2 oljetrær på høyre og venstre side av lysestaken?» Og jeg tok annen gang til orde og sa til ham, «Hva er de 2 oljegrener tett ved de 2 gullrørene, som gullet, den skinnende oljen, strømmer ut av?» Da sa han til meg, «Vet du ikke hva disse er?» Jeg svarte, «Nei, Herre.» Da sa han, «Det er de 2 salvet med olje som står hos all jordens Herre.» Amen. Profeten Zakaria fikk se mye merkelig denne natten. Og i dette femte synet så han en gull-lysestake og noen oljetrær. Gull-lysestaken burde jo med en gang ha minnet Zakaria om den 7-armede lysestaken av gull som sto i tabernaklet. Den ble betjent av Israels prester, og her var det lys. Men den lysestaken som Zakaria fikk se var noe annerledes. Den hadde et veldig oljekar, og så var det rør fra oljekaret til hver av lampene, og hver lampe på gull-lysestaken hadde 7 rør, så det var altså til sammen 49 rør fra oljekaret og til denne lysestaken. Og ikke nok med det, en kan jo tenke seg den muligheten at oljekaret etter hvert ville bli tomt for olje. Men da sto det 2 oljetrær, ett på hver side. Så det var
en tilførsel av olje. Det var slike mengder av olje som skulle bidra til lys i denne staken, så det gikk over all begripelse i forhold til det som hadde vært en virkelighet i tabernaklet gjennom hundreder av år. Så alt dette tatt i betraktning, så var det kanskje ikke så underlig likevel at Zakaria følte trang til å spørre: hva er dette? Israel hadde i utgangspunktet et høyt og hellig kall fra Gud, som blant annet er antydet i 2. Mosebok, kapittel 19 og vers 6. Der står det slik skrevet, og dette er talt til Israel: dere skal være et kongerike av prester for meg og et hellig folk. Dette er de ord du skal tale til Israels barn. Israel som folk hadde jo fått del i Guds utvelgelse. Og Israel fikk åpenbaring fra Gud som ikke noe annet folk i denne verden mottok. De profeter som Gud oppreiste blant Israel er noe helt spesielt. Det er ikke noe annet folk som har noe som tilnærmelsesvis ligger i nærheten av Israels profeter. De mottok åpenbaring fra Gud, inspirasjon, talte og skrev ufeilbarlig. Profetenes ord var Herrens ord, ord som kom fra Guds hjerte og Guds munn. Det var jo det Herren sa til Jeremia allerede da han var ganske ung: jeg legger mine ord i din munn. Gud la ikke bare noen tanker i profetenes sinn, men Gud styrte også ordbruken. Jeg tror på det som er blitt kalt for verbal inspirasjon, og det er en tanke som du finner også i Det nye testamentet. Paulus skrev: men ånden sier med tydelige ord at i de kommende tider skal noen falle fra troen. Så Bibelens ord er åndens ord, og åndens ord er Guds ord, som profetene fikk nåde til å formidle. Og ord fra Gud brakte lys med seg, og Guds store tanke og Guds hensikt med Israel var at de skulle bringe dette ord og dette budskap til verdens folk og nasjoner. Det kom til uttrykk allerede i det kall som slo ned i Abrahams hjerte i Ur i Kaldea. Gud ville velsigne alle jordens slekter gjennom Israel. Men vi vet hvordan det gikk i lys av Det gamle testamentet. Israel forkastet Guds ord, vendte seg bort fra Gud. Det kom tider av fornyelse, men igjen og igjen kom Israel på avstand fra Herren. Gud tuktet, ikke i første rekke for å straffe, men gjennom tukten ville Gud kalle til omvendelse. Men det var ingen av profetene som opplevde stor, dyp og omfattende vekkelse. Og det vemodigste av alt var at når Jesus kom, Israels sanne Messias, jødenes konge, så ble Jesus ikke tatt imot.
Israel har aldri forkastet de hellige skrifter. De forkastet Jesus, men de har aldri forkastet Guds ord. Og Israel har på en forunderlig måte ivaretatt de hellige skrifter. En gang da Jesus talte til sine landsmenn, jødene, så sa han at Guds rike skal bli tatt fra dere og bli gitt til et folk som bærer dets frukter. Som en følge av at Israel forkastet Jesus, så kom det åndelig mørke over Israel. Og Paulus skriver om at det ligger et dekke over deres øyne. De leser de hellige skrifter, men de ser ikke at Jesus er deres rette Messias. Gullysestaken som sto i tabernaklet var i seg selv et bilde på det som var Israels kall og høye oppdrag. Men det kom mørke over Israel, og Gud tok seg ut et folk av hedninger for sitt navn. Og i det første kapitlet i Johannes' åpenbaring så hører Johannes en røst lyde bak seg, og han snur seg for å se hvem det er som taler. Da får han plutselig se syv lysestaker. Han så ikke en syvarmet lysestake som var i ett, men han så syv selvstendige lysestaker, og midt imellom lysestakene sto Jesus, den herliggjorte. Det er også menighetens oppgave å bringe lyset fra Gud til hele verden. I Johannes' åpenbaring så har vi de syv sendebrev sendt til syv lokale menigheter i Lilleasia, og disse syv sendebrev er et profetisk glimt av den kommende kirkehistorie. Det begynner med brevet til Efesus, og i begynnelsen så står Jesus i sentrum. Han er midt imellom lysestakene. Men når du kommer til det siste brevet, brevet til menigheten i Laodikea, så er Jesus ikke lenger i sentrum. Der står han på utsiden av menigheten og banker på døren og henvender seg ikke til menigheten og forsamlingen som sådan, men han taler til den enkelte. Se, jeg står for døren og banker. Om noen hører min røst og åpner døren, da vil jeg gå inn til ham og holde nattverd med ham og han med meg. Israels frafallshistorie har på en måte gjentatt seg i menighetens historie. Det har vært tider preget av et dypt forfall i kirken, og nå taler jeg om Guds kirke som sådan i denne verden. Men det har skjedd ikke bare én gang, men det har gjentatt seg at Gud i nåde har grepet inn med åndelig fornyelse, og Guds menighet har igjen fått kraft til å stå i den tjeneste som de ble kalt til. Og Jesus sa jo om menigheten som noe kommende, at dødsrikets porter skal ikke få makt over den. Men det er ikke slik at verden vil bli mer og mer kristen, at etter hvert som århundrene går, så vil evangeliet få mer og mer innflytelse, så
mot endens tid vil alle folk og nasjoner være underlagt evangeliets makt. Noen har hevdet det. De mente at hvis evangeliet ble forkynt, hvis en tok vare på den sosiale tjeneste, hvis statsadministrasjon, skoler, universiteter, sykehus, andre institusjoner ble preget av evangeliet og kristen tro, så ville ondskapen og motstanden mot Gud etter hvert avta, og verden ville til slutt være kristen. Og da skulle Jesus komme igjen. Men dette er jo i strid med det bildet som Det nye testamentet tegner. For skriften taler om et tiltagende frafall fra Gud. Så det som skjedde i Israel, det skjer også i menigheten. Og frafallet skal bli meget dypt. Og dette er en forberedelse til den store trengsel. Frafallet er med på å forberede vei for antikrist. Det er nemlig ikke slik at først står antikrist frem og deretter følger frafallet, men frafallet går forut for antikrist og bereder rom for hans virksomhet. Israel har et vidunderlig løfte om Gud, fra Gud, om åndelig fornyelse. Israel skal ikke alltid være preget av mørke. For en del så hviler det forherdelse over Israel. Enkelte jøder er blitt frelst ved tro på Jesu navn, har fått oppleve evangeliets kraft gjennom hele historien, men det har jo ikke vært tilfelle med Israel som folk. Men Israel har et løfte fra Gud som menigheten ikke har. Og det løftet, det skal i all sin fylde og kraft bli Israel til del i avslutningen av den store trengsel. Før trengselen for alvor bryter løs, tror vi at Gud kaller menigheten til opprydd. Og Israel, som har opplevd mye motgang og mange vanskeligheter gjennom historien, de har enda noe av det verste foran seg i trengselen. For den store trengsel er ikke minst en trengsel som vil berøre Israel. Etter holocaust så var det nok mange som følte trang til å si nå må det være nok for jødene. De har jo litt så mye, og de eide verdens medfølelse og sympati. Det var noe av årsaken til at staten Israel ble opprettet. Men Israels nød er ikke forbi. De går stor trengsel i møte. Så langt jeg kan se i skriften, så finnes det ikke noe klart ord fra Gud som sier at i de siste dager, mens menigheten enda er på jord, så vil menigheten få oppleve en gjennomgripende åndsutgytelse, og Gud vil snu opp ned på frafall i menigheten, og alt vil bli preget av lys, sannhet og kraft. Jeg kan ikke se at menigheten har fått et slikt løfte. Men Israel har. I kapittel 3 så leste vi om den frelsende nåde, rettferdiggjørelse ved tro, som skal bli Israel til del. Og Gud skal lede Israel inn i den oppgave
som var tiltenkt Israel allerede fra første stund av. Og for å ivareta denne tjeneste, og om Israel skal fullføre den oppgave som de har fått, så er det nødvendig ikke bare å få syndenes forlatelse, men de må bli utrustet med kraft, slik at de kan formidle Guds ord og Guds lys og Guds sannhet til verden og nasjonene for øvrig. Og det er noe av dette som ligger i det profetiske syn om gullysestaken og oljetrærne. Israel skal ikke bare få oppleve en dag til frelse, da de vender seg til Gud. Skriften taler jo om at når Israel vender tilbake til sitt land, så kommer de til landet i en uomvendt tilstand. Og det bekrefter jo historien. Den moderne staten ble opprettet i 1948, og Israel begynte å vende tilbake til landet. Det er millioner av jøder i verden som enda ikke har reist til Israels land, men mange er der. Og i dette lille landområdet så bor det i dag flere millioner mennesker. Men de kommer til Israel uten å ha fått del i troen på Jesus som Messias. Men Israel skal få oppleve en åndelig fornyelse, og det er jo på en fantastisk måte skildret for oss i blant annet Esekiels bok kapittel 37, der profeten føler seg hensatt til en dal full av døde ben, skjeletter, spredt over det hele. Det må ha vært et trist syn. Og så sier Gud til Esekiel, prek mitt ord, tal til de døde ben i dalen. Og det må ha vært en veldig lite inspirerende forsamling å preke til. Kan du tenke deg å stå i dødens dal, omgitt av hodeskaller og knokler, og så preke? Men det gjorde Esekiel. Og mens han prekte, så kunne det høres en lyd. Og lyden ble sterkere og sterkere, det ble larm, og benene nærmet seg til hverandre. Så Gud sa ikke til Esekiel at nå må du samle sammen alle benene og knoklene, og så får du administrere det hele og sette benene sammen så det blir skikkelige skjeletter. Det hadde aldri fungert. Men Esekiel prekte, og Gud lot sin ånd virke, og det ble skjeletter, og det kom kjøtt på, og det kom hud på, under larm og bråk, men det var ikke tegn til liv. De døde ben i dalen er et bilde på Israel. Og det var larm og spektakel og bråk både i det politiske liv og i andre sammenhenger i forbindelse med opprettelsen av staten Israel. Det var greit når det først skjedde, men forberedelsen var preget av mye uro. Men alle disse døde i dalen skulle bli levende. Og da talte og profeterte Esekiel og sa, kom, du livsånde fra de fire vinder, og blås på disse drepte menn i dalen. Og Gud som blåste i tidenes morgen livets ånd,
inn i den døde Adam. Han skal ved sin ånd blåse på det ugjenfødte Israel til liv, til åndelig fornyelse. Så det som skjer ved avslutningen av den store trengsel er at Israel blir frelst, og de får oppleve en pinsedag, en åndsutgytelse. Og det er jo det som er antydet som et profetisk signal her i dette femte synet. Ikke ved makt og ikke ved kraft, men ved min ånd, sier Herren herskarenes Gud. Israel har et løfte om en rik og mektig åndsutgytelse. De får frelse, syndenes forlatelse, og skal bli utrustet av Gud med ånd og kraft, slik at de kan bringe Herrens ord til en hel verden. Det er mye som tyder på at det ligger noe profetisk i den radikale og plutselige og uventede omvendelse som Saulus fra Tarsus fikk erfare. Han var jo en motstander av kirken. Han hatet Jesus. Han arresterte menn og kvinner og kastet dem i fengsel og forfulgte de troende like til de utenlandske byer. Og han var på vei til Damaskus for å arrestere og fengsle alle som bekjente Jesu navn. Så hvis noen hadde sagt til Saulus fra Tarsus, før denne dagen er omme, så skal du ligge på dine knær for den Herre Jesus Kristus. Du må ikke innbille deg at Saulus fra Tarsus planla sin egen omvendelse. Det er det ingen som gjør. Men Gud handlet. Gud grep inn. Og midt på blanke formiddagen så fikk han jo høre ropet nettopp fra Herren: Saul, Saul, hvorfor forfølger du meg? Hvem er du, Herre? Jeg er Jesus, han som du forfølger. Saulus kunne vel ha svart, det er de kristne jeg forfølger. Denne nye sekten i Israel. Men det å forfølge de kristne, det er å forfølge Jesus. Også Guds barn er Guds øyesten. Og straks etter sin uventede og radikale omvendelse kom legmannen Ananias til den sprenglærde teologen Saulus fra Tarsus, som var opplært ved Gamaliels føtter. Det er en flott beretning i Det nye testamentet. Lærd som Saulus var, så var han helt hjelpeløs til å finne fram til klarhet i sitt forhold til Gud. Men Ananias hadde fått et syn, et ord. Og da Gud ba Ananias om å gå til Saulus, så holdt jo Ananias et helt lite foredrag for Herren og sa, men vet du ikke at han er den som forfølger oss? Han er beryktet. Han vil deg bare vondt.
Gå, sa Herren, han er meg et utvalgt redskap. Og så kommer Ananias, legbroderen, til teologen Saulus fra Tarsus og sier, bror, Herren har sendt meg. I et øyeblikk, den ene stunden, en fiende, en motstander, en som forstyrret forholdene i Guds forsamling, og deretter med ett, en bror. Du skal få ditt syn igjen, sa Ananias, for Saulus var blitt slått med blindhet, og du skal bli fylt med den hellige ånd. I det Nye Testamentet så omtaler Paulus seg som det ufullbårne foster. Og kanskje ligger det i dette uttrykket at det fullbårne, det modne, den rette tid, er forbundet med hele Israels folk. Plutselige omvendelse til Gud, slik som Saulus ble plutselig, dramatisk, omvendt til Gud, skal det også skje med Israel. Israels omvendelse er ingen gradvis prosess. Og slik som Saulus, straks etter sin omvendelse, ble fylt med den hellige ånd for å tale med skriftens ord, så skal også dette bli Israel til del. Og det er jo dette ordet som også er nedfelt i Sakarias bok. Herren taler til Israel, og dette har med endetiden å gjøre, da Jerusalem er blitt en tomleskål for alle folkene rundt omkring, og før Herren samler all verdens nasjoner og lar dem gå mot Jerusalem, og da Jesus skal komme og sette sine føtter på Oljeberget, det er i denne kontekst, i denne sammenheng, som Herren taler til Israel, og om Israel, og sier, og nå leser jeg direkte fra kapittel 12 og vers 10, men over Davids hus og over Jerusalems innbyggere vil jeg utgyde nådens og bønnens ånd. Og da skal de skue opp til meg som de har gjennomstunget. Dette er et merkelig profetord. Du må huske på at det er Gud som taler. Og som jeg nevnte tidligere, Gud har ikke noe legeme. Jesus sa Gud er ånd. Og de som tilber ham må tilbe i ånd og sannhet. Du kan ikke gjennomstinge en ånd. Du kan ikke slå spiker i en ånd. Men her taler Gud til Israel. 500 år før Jesus ble født. Og så sier han noe som har med endetiden å gjøre. Men over Davids hus og over Jerusalems innbyggere vil jeg utgyde nådens og bønnens ånd, og de skal se opp til meg som de har gjennomstunget. I tidens fylde ble Gud menneske. Ånd ble kjøtt og blod. Den evige som var usynlig ble synlig i Kristus Jesus. Det er på forsoningens grunn, og på denne grunn alene, at Gud lar sin ånd komme over Israels folk, slik at de kan bli utrustet for den oppgave som de skal ivareta gjennom hele tusenårsriket. Tenk på hva Gud brukte en jøde til. Da Saulus fra Tarsus ble frelst,
den nåde som han fikk, det lys og den innsikt i Guds frelsesplan, hva Paulus fikk utrette for Herren, en jøde. Og tenk når et helt folk, amen, skal få oppleve en slik åndsutgytelse og en slik utrustning. Så når profetordet sier at hele jorden skal bli full av Herrens kunnskap, slik som vannet dekker havets bunn, og hedningefolk skal strømme til Israel for å lytte til det ord de har å forkynne. Jeg har mange ganger frydet meg over de tre siste versene i kapittel 8 i Sakarias bok. For dette er vers som har med dette å gjøre som jeg nå taler om. Og jeg leser kapittel 8 fra vers 21 og følgende. Innbyggerne i den ene byen skal gå til den andre og si, «La oss gå av sted for å bønnfalle Herren, og for å søke ham, Herren herskarenes Gud. Jeg vil gå, jeg òg!» Og mange folkeslag og tallrike hedningefolk skal komme for å søke Herren herskarenes Gud i Jerusalem, og bønnfalle Herren. Så sier Herren herskarenes Gud, i de dager skal det skje at 10 menn av alle hedningefolkenes tungemål skal gripe fatt i kappefliken til en jødisk mann og si, vi vil gå med dere, for vi har hørt at Gud er med dere. Jordens folk og nasjoner som har foraktet, spottet jødene gjennom hele historien. Jøde! Det har jo vært et skjellsord. Men i de dager, etter den store trengsel, og det er ikke den store trengsel som setter sluttpunkt i historien, avslutningen av den store trengsel blir et kolon for det messianske fredsriket. Og folken og nasjonene skal velsigne Israel og takke og prise Herren for hva han har gjort og gjør gjennom dette forunderlige folket. Helt til slutt, da Zakaria hadde synet om lysestaken, oljekaret, ledningene, rørene og de to oljetrærne, og det strømmet jo olje, sort gull i mengder, så det var ingen fare for at lysestaken skulle slukne. Den lysestaken som sto i tabernaklet ble betjent av presteskapet, og hvis presteskapet, unnskyld uttrykket, i sin dårskap skulle finne på å streike, så ville det jo bli mørkt i tempelet. Det skjedde jo ikke. Men det var presteskapet som sørget for at det var lys i lysestaken. Men i endens tid, når symbolenes tid er forbi, når en har med de guddommelige realiteter å gjøre, så Zakaria de to oljetrær, og han spør, hva betyr det? Hvem er det? Og han fikk til svar, de står der som representanter for Josva
og Serubabel. De var salvet begge to. De hadde på en måte den prestlige, og om ikke den kongelige, så den fyrstlige makt blant Israel. Jesus er både konge og prest. Så det som Josva og Serubabel er til sammen, det er Jesus alene. Og det er Jesus og bare Jesus som frelser Israel, gir dem nåde, reiser dem opp, lar sin ånd og en fylld av bønn komme over dem, utruster dem, sender dem, bruker dem. Nå har jeg prekt nok. Men jeg føler sterk trang til å si, Herre, står Gud velsigne Israel. Og det må være Israel som også i den kommende tid skal gi frelsens budskap til den arabiske verden. For Gud har en plan, ikke bare med Israel, men også med araberne, og med jordens folk og nasjoner for øvrig. Så alle menneskelige forsøk på å finne fram til fred i Midtøsten er mislykket på forhånd. Garantert. Det vil aldri bli varig fred i Midtøsten før Jesus kommer og handler slik som det er blitt åpenbart i Skriften. Disiplene spurte jo Jesus like før pinsedag i Jerusalem, Herre, gjenreiser du på den tid, rike for Israel? Det var spørsmålet. Og Jesus svarte ikke med å si, dere tar helt feil. Det er ikke noe som heter rike for Israel. Det kan dere bare glemme. Det har teologene noen ganger sagt, og sier fremdeles. Men i forhold til begrepet rike for Israel, som jo er det messianske fredsriket, så sa Jesus, det tilkommer ikke dere å vite tider eller timer som min Fader har fastsatt av sin egen makt. Men det er en tid som er fastsatt av Gud fra evighet av, og også var trengselen, og enda herligere, det kommende fredsriket angår. Amen i Jesu navn.